Skal du være til VM-studio her fra Prinsens hage? Island skal møte Nigeria og prøve å snyte Argentina for en plass i sluttspillet. Vi har med oss Lillestrøms sportssjef Simon Mesvin og sportssjef i Skeids yngre avdeling. Morten Kampevold, velkommen. Her har vi høy kompetanse på dagens VM-dagens nasjoner. 13 spillere med erfaring fra Eliteserien er med i dag. 6 av dem på banen, resten på benken. Hvorfor er det sånn? Nei, det viser seg at Eliteserien, norsk Eliteserie, har vært en liga hvor veldig mange har tatt det første steget da, i karrieren inn mot helprofesjonell fotball, og spesielt nigerianere, så er jo det gjeldende for de som har vært innom Eliteserien. Men du ser jo det også på islendingene, at de har jo gått fra Island til Norge, og så har de gått videre som regel ut derifra til andre større ligaer. Vi ser det samme med islendingene som jeg nevner. Hvorfor vil mange til Norge før de går videre ut fra Island? Nei, altså, vi har jo vært inne på det før, og i tillegg til det, så tror jeg det er lett for islendingene å tilpasse seg den norske kulturen. Og det er et fint springbrett for de for å komme seg videre. Mm. Det er vel kanskje det viktigste jeg tenker på da. Lillestrøm har en sterk suksesshistorie med nigerianere. Hvordan hadde det gått uten deg for dere? Jeg tror at i den perioden hvor det også er kjent at LSK har slitt de siste 10 årene med økonomiske utfordringer, så er det klart at det har vært en måte å finansiere driften på og overleve på. Mm. Og så håper vi etter hvert nå at vi skal fortsette med det og bli enda flinkere på det. Parallelt med å utvikle våre egne unge talenter, og da vil det kanskje være med på å bygge økonomien for fremtiden, sånn at vi kan også bygge klubb. Det har vært mange suksesshistorier, men det var også mange andre gode afrikanske nasjoner som Elfenbenskysten, Ghana, Senegal og så videre. Men likevel er det flest fra Nigeria som kommer til Norge. Hva tror du er årsaken til det, Simon? Jeg tror først og fremst så tror jeg går på språk, at de aller fleste nigerianske spillere prater engelsk. Det blir litt sånn som Ghana også. Mm. Men Senegal og Elfenbenskysten, der er det ganske mange fransktalende. Det kan jo være en utfordring. Men så tror jeg også at det er sånn at nigerianerne som har kommet til Norge har jo lykkes veldig bra, sånn som John Obi Mikel tidlig da i lynperioden. Og da blir det veldig gjevt for andre klubber å prøve det samme landet og tenke at der er det kanskje lignende talenter som John Obi Mikel da. Mm. Og tror du da mange nigerianere ser opp til Mikel, han gikk via Norge, da er kanskje det suksessformen også for oss? Ja, jeg er ganske sikker på at, for det har jeg sett med egne øyne. Jeg var i en turnering nede i Nigeria i november, og da tror jeg for det første så jeg ganske mange LSK-drakter der nede. Men jeg så Tromsø-drakter, jeg så Ålesund-drakt, jeg så Bodø-Glimt-drakt, jeg så masse norske drakter, og det er fordi de nigerianske spillerne som har spilt eller spiller i Norge tar med seg masse drakter hjem. Og de er, for å si det sånn, gale etter drakter nede i Nigeria, så de tar på seg de draktene og heier på det laget. Og det gjør at veldig mange i Nigeria, det er jo et stort land da, vel å merke, men veldig mange der nede har et forhold til enkelte norske klubber, fordi det kanskje har kommet et talent ut av det området i Nigeria som spiller for LSK da, eller Tromsø, eller Ålesund, eller you name it da. Mm. Så det er klart at det har det en betydning. Godt å høre at Ålesund er stor på Nigeria. Er det stort på Island nå? Du har vært her og sett hva de gjør annerledes enn Norge, Morten. Hva er det du har funnet ut? For det første så satser de godt på trenerutdanning. Så alle trenere på Island, fra barnefotball opp til A-lagsfotball, det er profesjonelle trenere. Du kan faktisk se A-lisens-trenere også som trener 8-10-åringer. Mm. Og det er jo ganske uvanlig da. Så det er vel den første greia jeg tenker på. Så er det noe vi nordmenn kan lære av islendingen, tenker du, på hva er det som gjør at de skiller seg ut i en så liten nasjon, men klart å komme seg til 2 mesterskap på rad? Ja, så en ting som jeg tenker på, det er rett og slett differensiering. Så hvis du er 10 år på Island, så spiller du i en nasjonal liga. Mm. Og da kan du velge mellom forskjellige nivåer. A, B, C og D. A best, D dårligst. Og da velger klubben hvor du skal være. Mm. De beste møter de beste, og de nest beste møter de nest beste. Differensiering, Simon, er det noe som vi bør få inn i norsk fotball, tenker du? Ja,
det klart at jeg har tro på differensiering på samme måte som man differensierer skolen. Da. Det jo liksom, du du flink I matte, så får du litt tøffere oppgaver, og har du noen utfordringer I matte, så får du kanskje litt lettere oppgaver I starten, for det handler om å mestre, og alle må ønske å ha et ønske og lov om å få lov til å mestre da. Øvelser og spill. Mm. Og fotball for alle, og det skal være for alle. Men jeg tror det viktig at spesielt mennesker I veldig unge alder, barn, trenger å føle mestring. Da. Og det har jo på en måte Island funnet en formel på, så må vi finne vår formel I norsk fotball, da, på hvordan vi skal løse det med utvikling og spillerutvikling. Fordi det er mye, mye som kommer I den debatten med spillerutvikling I Norge, og det vi må passe på så vi ikke kaster inn alt mulig rart av argumenter I en sånn debatt, men heller holder oss på ballen og fokuserer på hva vi kan gjøre bedre. Og det vet jeg at blant annet Scheid har tradisjoner for å utvikle spillere over mange år, og de har vel en lang liste med norske spillere som har vært gjennom graden I Scheid. Ja, vi kan stå her I mange minutter og nevne alle stjerner som Scheid har fått fram. Nå har dere begynt å ta tak I enda yngre alder, Morten. Hva tror du det kan skape av revolusjonen på talentfronten I Norge? Jeg tenker at 5-12 år et område som rett og slett utforsket. Så sånn sett så kan det bare bli bedre. Og jeg tenker også at det et veldig stort potensial der. Og jeg tror også vi kan gi det en bedre base I forhold til basisferdigheter. Da. Det tror jeg. Så jeg tror at der har vi kanskje mest å gå på og mest å ta tak I. For det har jo ikke vært helt innenfor I Norge å tenke at vi skal spisse tidlig, at vi skal differensiere før man 12 år og så videre. Men du tenker at det veien å gå? Jeg tror at vi må øve på det som vi skal bli god til. Og jeg ser ikke noen grunn for at vi ikke skal gjøre det fra 5-12 også. Så kan vi selvfølgelig beholde den gode norske modellen. Men å legge godt til rette for utvikling fra 5-12 år, der tror jeg vi har masse å gå på med. Så er det finnes andre nasjoner enn Island med ikke så høye innbyggertall, men som gjør det strålende. Portugal og Kroatia har færre fotballspillere enn Norge, stemmer ikke det? Og Portugal også. Ja. Og Uruguay, hva det deg? Hva som kjennetegner deres kultur kontra Norge? Skal du eller jeg ta den? Du får ta den, du. Ja. Nei, det jeg tenker at de vel, I hvert fall først og fremst, flinke på å legge til rette for de som best. Legge ressurser I det. Og jeg tror at hvis man skal bli bedre I Norge, så må man på en måte tørre å si at vi ønsker å bli bedre. Og ta konsekvensene av det. Mm. Det tror jeg viktig. Jeg tror også at I Uruguay og også Portugal så det sånn at fotballen for mange en utvei både for seg selv og familien. Man trenger ikke å reise til Afrika for å følge den tanken. Man kan fortsatt være I Europa og vite at det unge spillere som ser at det utveien å sørge for sin egen familie og sørge for sin egen fremtid. Så det klart at den viljen og den indre driven, den må til uansett. Og det jo det vi snakker om I forhold til spillutvikling, og at du er nødt til å ha den indre driven for å gå ut på trening og trene for deg selv, da. Eller ta med deg kompisen, eller stå og spille på veggen der borte. Det ingen som forteller deg at du skal gjøre det. Eller det antageligvis noen som prøver å fortelle. Men hvis du ikke hører, eller hvis du ikke gidder, så kommer du ikke noe lenger enn det. Mm. Og du har hatt mange gode nigeranske spillere I stalen, også Bjørn Sigurdsson, som nå står og synger den islandske nasjonalsangen bak oss. Hva det som kjennetegner mentaliteten til disse spillerne her? Det noe annerledes enn norske ungdommer? Altså for første, Bjørn Bergman Sigurdsson kommer fra et sted I Island som heter Akranes, som et forblåst sted helt ute på kanten av Island, vil jeg tro. Så hvis du står på tribunen der, så detter du ut I sjøen. Det knallhardt liv. Han kom til oss tidlig som 17-åring. Fantastisk fin gutt. Hadde nok et godt øye for fotball, og det det han på en måte skulle skape fremtiden rundt. Og han var veldig, hva skal jeg si, trygghetssøkende. Han kunne ha sikkert gått I større klubber I Nederland, blant annet, men han valgte å gå til Lillestrøm, og det har vært veien hans inn I profesjonell fotball. Men sulten og den, liksom, det trøkket han har, den fysikken,
Det er sjeldent jeg har sett I de snart 10 årene mine I LSK. Da. Og du har fortsatt godt forhold til han? Ja, vi holder kontakt en dag I dag, så jeg tekstet litt med han I går. Og, han jo... Jeg tok jo... Min jobb var å ta vare på de utenlandske spillerne, de unge utenlandske spillerne tidligere, og nå fikk han ansvaret til å være en av fadderne til eldste sønnen min, så... Så det veldig hyggelig, og det blir jo litt så som så med kontakt innimellom når han reiser rundt I Europa og spiller fotball overalt, men vi prater sammen veldig ofte. Og han prater norsk fortsatt, og han var jo Molde selvsagt, men han glemmer aldri Norge, det gjør han ikke. Ekstra gøy å følge med på han I dag da? Ja, absolutt, absolutt. Og så det spennende å se på hele den islandske laget. Du har jo registrert den unike mentaliteten som de har. Det en del av suksessoppskriften til Island? Ja, det vil jeg absolutt si. De har en høy arbeidsmoral og vant til å ikke få tingene gratis. Og så setter de seg høye mål også. En norsk 18-åring kan kanskje være fornøyd med å tjene 10.000 og være nummer 22 I avstanden, mens islendingen vil videre. Og da tenker jeg også at de flinke å ta ut sitt potensial. Så har de en attitude hvor de tør å ta sjanser, så man lever et liv og det her og nå. Så de tingene tror jeg viktige for islendingen. Ja, for et norsk talent som slår gjennom, får et proffkontrakt I Eliteserien, tjener godt, har det godt. Det kanskje litt annerledes for en nigerianer, en islending I hjemlig serie, som må offre og forsake enda mer? Ja, det vil jeg absolutt si. De har det vel sånn at hvis de skal videre, så må de ut. Og ofte så må de da innom den norske serien før de må videre. Men så jo det sånn at Norge gjør det faktisk veldig bra på G15, G16, G17 nivå, selv om vi ikke så tidlig ute med differensiering, med spissing. Det tilfellig? Det noe vi gjør rett likevel? Jeg kan på en måte bare snakke for de spillere vi har på aldersbestemt landslag, blant annet. Da. Vi har en Josef Bakai, vi har en Erik Tobias Sandberg, og vi har hatt flere igjennom. Og Det jeg oppfatter med de som kommer opp nå at det intelligente gutter. De på en måte flinke på skolen, de strukturerte, men de vil noe med fotballen. Og min erfaring sånn, av å snakke med folk ute I Europa som driver akademier og så videre jo at selv om du kommer fra veldig fattige kår eller dårlig utgangspunkt, så det sånn at du kan miste sulten underveis også. Så det ikke liksom nødvendig at du må komme fra fattige kår for å ha den sulten hele tiden. Du kan komme fra ganske gode kår, men samtidig ref Ødegård, som et kjempestort talent og kommer til å bli en fantastisk god spiller til slutt. Så kommer han fra ganske normale norske kår og har det trygt og godt, men likevel så han pushet seg selv. Så det ikke noe fasit egentlig, annet enn at du må ha indre drive. Det viktig. Morten, I lyset av det du har sett I Island, så tenker du kanskje at I Norge der vi gir trenere I fjerde divisjon ganske solide lønninger, at det gunstig å fordele penger litt nedover til trenere I barnefotball? Ja, så tenker jeg på Island så har man jo et trenerløft hvor man har profesjonelle trenere, hvor man har gode trenere ned i årsklassene. Og jeg vil jo tro at du I tredje og fjerde divisjon, så det kanskje litt smartere å fordele de pengene nedover og være med på å bygge Norge når det gjelder talentutvikling. Og hva det viktigste grepene vi kan gjøre når vi registrerer suksessoppskriften til Island? Nei, jeg tenker hvis du ser på Island isolert, så går det på trenerutdanning. At du har for eksempel fra 5 til 12 at du har profesjonelle trenere. Det går på differensiering. Det vel først og fremst de to tingene. Og så Island også ganske heldig, fordi de har en stat som betaler for anlegg. Og da kan du bruke penger på andre ting. Nå sparker jeg skapet en gang her, så da tar vi bare et raskt tips. Hvordan kampen? 2-0 Nigeria. 1-0 Island. Da får vi bare vente og se, så vi tilbake I pausa, og etter kampslutt på gjensyn. Velkommen tilbake til Prinsens Hage, hvor det nå pause mellom Island og Nigeria. En forholdsvis spennende kamp, men det ikke bare på banen det spennende under VM. For det vi nå har fått på bordet, det for mange det VM handler om. Og Christer Bragmo, du har tatt med deg
samlingen din med Panini-klistremerker som du har samlet på siden starten av 80-tallet. Kan ikke du kanskje aller først fortelle oss hva er det her for noe? Det er jo største gleden med hele VM. For min del i hvert fall, og det er mange med meg. Så bare det å åpne pakker og klistre inn i album mens VM pågår er jo en barnlig nostalgi som banker hardt i hjertet mitt, rett og slett. For dette handler altså da om å kjøpe et album. Det er nesten litt som fotballkort, at du kjøper fotballkort og deler, men her er det altså da et album du skal fylle og klistermerker, så det blir på en måte et slags mål da. Ja, det blir nettopp det der. Ja. Så man kjøper da klistermerker, da kommer de ut for salg cirka 2 måneder før VM begynner. Noen ganger litt før, litt avhengig av hva produsent føler, virker det som. Og så er det da å begynne å høste inn da, og åpne pakker og bytte med venner og bytte med ukjente via internett og det som er. Og Christer har vært så hyggelig at han har tatt med seg 2 uåpne pakker som vi skal åpne etterpå. Men aller først så kan vi jo kanskje starte med å se på den du sa til meg du er aller mest stolt av. Det er Mexico 1986, Maradona, Guds hånd. Kan ikke du vise oss det albumet, Christer? Det er, jeg begynte jo i 82, men der husker jeg ikke så mye fra VM selv, for da var jeg ikke så gammel. Så 86 var da det virkelig begynte å brenne, og da er det jo litt ymse her da. Nå har jeg ikke fullt album dessverre. Å holde litt så ikke det blåser vekk her underveis. Det er litt vind. Litt. Men her ser vi da, skal vi se, her kommer vi til første nasjon, Italia, som da kom ganske langt. De kommer faktisk helt til finalen, hvis ikke jeg husker helt feil. Tappte mot Argentina? Ja, de tappte mot Maradona. Og her ser vi du mangler, du har jo da, her har du klistret inn, vi kan jo snu den så kanskje seere kan se her. Her har du da klistret inn innenfor rammene, altså det må være vanskelig å treffe innenfor rammene her. På den tiden så var det ikke så vanskelig, for da er det store rammer i forhold til merker. Men i moderne, som du kan se på litt senere, så er det veldig dårlig med plass. Okay. Så her mangler du nummer 37, 46 og så videre og så videre. Hvor viktig er den biten at du får fylt opp? Den er veldig viktig. Så nå er det også internasjonale sider som vi kan bytte på. Så der er det jo mange samlere over hele verden som man kan bytte med, og da kan man jo fylle opp dette her på sikt. Og så viser du meg et sted, Argentina, den har du selvfølgelig hele av, Christer. Ikke helt, men jeg mangler 2. Men jeg har Maradona, den store, store helten fra 86, som da folk både elsker og hater. Mest på grunn av Guds hånd at folk hater, vil jeg da tro selv. Men bare å se han i aksjon i 86 var jo bare helt fantastisk. Kan du beskrive litt, ok, nå mangler du 74-83. Du går på bytteside, du får tak i disse klistermerkene. Kan du beskrive den følelsen du får når du klistrer inn, når du en gang kommer til å klistre inn nummer 74 der? Følelsen er jo glede, og følelsen av å komme litt nærmere målet med å fylle opp albumet er jo kjempe. Men det er ikke et litt banalt mål da? Jeg vet ikke, du er over 40 og driver og klistrer klistermerker i et album. Det er som sagt den barnlige nostalgien som henger igjen da. Og det er jo så langt tilbake som 82, så bare det å... Jeg vet jo at det er barnslig, og folk kan tenke, hva er det du driver med? Ja, men er det barnslig eller er det barnlig? Det er mer barnlig i hodet mitt, men mange vil nok oppfatte meg som barnslig som gjør dette her. EM og VM, annet år. Men for meg så er det... Som sagt, en glede. Kjempegøy. Blir det et miljø rundt det her? Altså, er dere på en måte en hel gjeng som holder på med det her? Kjenner hverandre, bytter, møtes? Ja, det er jo som sagt en Facebook-gruppe da, som jeg satt her i stad før sending. Og der arrangerer man byttemøter, og man møtes bare for å bytte 2 og 2, og bytte konvolutter med merker i, og så kan se litt rart ut for de som står og ser på, men det prøver vi å unngå å tenke på, så går det bra. Et av de lagene som kanskje er mest kjente for oss nordmenn, det er jo VM-laget i 98, Bønna fra Nord. Og du, Christer, har selvfølgelig albumet fra 98. Og nå skal vi få lov til å se en Ståle Solbakken med hår. Det er ikke ofte du sier. Ja, det er noen år siden vi så sist. Men her er jeg så heldig å ha hele laget til Norge fra 98. Når du viser frem nå for oss, hva føler du nå? Det kribler. Jeg savner 98 da, nå med å vise det albumet. Føler du at du på en måte har litt sånn
edge på oss andre som ikke samler på det her, som minnes 98 bare for fotballen, mens du på en måte også minnes litt for gleden ved å klistre inn, gleden ved å samle, gleden ved å ha et helt lag som kanskje er et av de Norges største idrettsprestasjonene gjennom tidene? Jeg vil tro kanskje har den følelsen, ja. Det har den lille edgen. Og det er jo Norges desidert beste fotballag gjennom tidene. Nå kan vi snakke 52 OL for de som vil, men det er OL, dette er VM. VM er mye, mye større enn OL. Så slo vi jo Brasil, da. Så slo vi Brasil. Og mannen som satte den... Han er der, og han ser sånn ut enda. Faktisk, faktisk. Rekdal har ikke endret seg et millimeter. Nei. Og disse her da, altså... Er det noen differanse mellom den og den i forhold til sjeldenhet og den type ting? Produsent Panini som produserer sier at det ikke er det. Men vi som samler opplever at det er lettere å få vanlig merke av spillere enn da de emblemene av nasjonen. Og det som også er litt kult her er jo at Panini startet jo i Italia på, var det 60-tallet? Panini, første offisielle VM-albumet kom i 70. Meksiko VM 70. Men ser vi klistermerkene begynte vel på begynte vel, i Serie A? I Serie A begynte vel midten av 60-tallet, hvis det ikke er helt på bærtur. Riktig, og fortsatt så lages de samme klistermerkene av de samme produsentene i den samme byen. Ja, Modena i Italia produserer for hele verden. Og det blir bare større og større, da? Ja, det virker som det sprer seg godt over hele verden. Det er... Lukker den, altså ikke blåser vekk? Ja, folk fra Honduras og Peru som bytter internasjonalt på internasjonalt sider, så det er alle kriker og krukker. Mm-hmm. Og så har vi også dagens begivenhet, Russland. 2018, ja. Ja, men før vi skal se på den, så ga du meg et lite prisanslag her da, for oss som er litt økonomisk interesserte. Ja. Du fortalte meg at, var det 82 du dro frem? Men nå har vi jo 86 her da. Hvis den hadde vært, hvis nummer 86, eller Panini fra 1986. Hvis da VM 86 albumet hadde vært like strøkent og fint som da Euro 2016, som dere ser, så er det veldig pent. Vi ikke noe rifter eller noen verdens ting. Da kan et så gammelt album gå for opp mot 20 000 på eBay. 20 000, og da kroner eller dollar? Kroner. Ja. Det er mye nok det. Altså. Ja, det er mye nok det. Men den her, den er jo i fin stand, er det ikke det? Ja, relativt, men det er litt slitt på ender her, så den fulgt kanskje en par tusen. Riktig. Og så kan vi jo se litt på denne Russland-greia her, fordi at det, vi kan jo trekke frem Tyskland, for vi, veldig mange av oss som følger litt med vet jo at Leroy Sané, han ble ikke tatt ut til VM. Han er ikke med, ikke med. Det ble heller ikke Mario Götze, men hvis vi åpner opp her nå... Ja, og finner Tyskland. Skal vi se, ja. Dette går smertefritt. For de må jo produsere dette her i god tid hvis de skal gi ut i mai, og det er jo ikke sånn at alle laguttakene er gjort. Nei, tropper er jo ikke offisielt før i juni. Og her har vi jo da Sané og Götze i Tyskland-drakt. Pent og pyntelig stilt opp. Litt kjedelig for dem hvis de samler på Panini kort selv, kanskje? Ja, hvis de gjør det som minne, så er det det er minne fra VM 2018 da, for de. Ja. Det er kanskje ikke så gøy som for de andre. Men for oss så er det jo veldig kult, og de treffer jo veldig bra da, ikke sant? Ja, det er to stykker som vi fant ut at, som ikke er med av da 18, så det er ganske bra, det var ganske bra koll da. Men nå, kan ikke du, nå skal du jo få åpnet denne uåpna, og du skal beskrive følelsen for oss, for at det er jo, for de som har samlet mye på dette her, beskriver jo, og jeg vil jo anta at du er enig i selve rivingen av pakka, og du må vente litt, men selve rivingen av... Ja, ikke sant? Ser du ut og hibler? Men selve rivingen er nesten som en egen, skulle ikke si tradisjon, men en begivenhet da. Ja. Som en slags, som å gå i kirken for kristne, eller som liksom, altså noe sånt nå. Ja, det blir som en overtidsskåring da. Ja, en overtidsskåring. Ja, som en avgjørende overtidsskåring. Ja, riktig. Det er følge for meg da, det er liksom, ikke så sent ut i mesterskapet så er det ikke så stort, men de første pakkene som jeg åpner, dem er... Da kribler det. Da er man litt spent på hva man ender opp med i pakka. Og hvilke håper du å få her nå? Jeg mangler ett kort i det albumet da. Du mangler ett kort? Da må vi jo se på det kortet. Skal jeg holde den, for den skal vi ikke miste. Men det er emblemet til Polen. Er det det eneste du mangler? Det kortet der er det eneste jeg mangler i dag, årets samling. Og da ser vi jo også at de er blitt mindre, disse rammene. Ja, nå passer jo kortet akkurat på ramma. Så nå, hvis det bommer litt nå, så blir det senest veldig rart ut i forhold til da 86, som er større ramma. Men det her kan sikkert bli et banalt spørsmål. Kan det ha noe å si for verdien i senere tid? Nei, det har nok
Kanskje hvis det er veldig dårlig pakka eller klistret inn, så kan du nok ha litt å si, ja. Ok, nå skal du få lov til å rive opp denne her, og så skal vi høre på lyden, for det er noe med lyden også her. Ja, lyden er alfa og omega her, og jeg kjenner at jeg er litt nervøs, så jeg tror ikke jeg ikke river feil nå. For du kan rive i klistermerket? Ja, innbyttepuls. Ja. Ok, nå skal vi rive her, skal vi se om vi får lyden her. Det er deilig. Det er en god følelse, men ser dårlig ut på at jeg får den i hvert fall. Ok. Du ser, hvis det er gullkort, så ser du det med en gang, for da skinner det litt. Men disse her kan du bruke til å bytte? Disse kan jeg bruke til å bytte til kort. Så hvis det for eksempel da mangler 86 VM, så kan jeg tilby litt flere fra årets for å få noen 86. Men er det sant folk er villige til å bytte? For eksempel, nå mangler du noen på Argentina fra 86. Er det sant folk er villige til å bytte Hummels da mot... Nei, ikke en mot en. Nei. Det gjør de ikke. Da skal du skal ha ganske mange nye da, for å få et gammelt. Ok. Men hvis man har noen fra, som jeg har noen fra 06 og sånn i ekstra hjemme, da kan jeg få fra 2002 for eksempel, da kan jeg få til en mot en. Ok. Altså, bare spørre deg, altså, er det ett mesterskap hvor klistermerkene er mer verdifullt enn andre? Det er det første da, i 1970, er jo det som står høyest. Og det er, der er det ikke mer enn 290 merker cirka, og i året så er det 680. Men da det fra... 1970 går jo opp mot da 20 000 i Finstad. Ja, riktig. Det er penger å hente. Ja, det her er på en måte din sparekonto, eller? Ja, det er pensjonen min. Det er pensjonen? Ja, så hvis det blir i nød... Så KLP, det gidder ikke du å stille? Nei, det er ikke så farlig. Er det nød når jeg blir 70, så får jeg bare selge unna. Ja. Og så hadde du en til også, nå fikk vi Gudetti. Kan vi bare ramse opp her hva du fikk? Ja. Før du tar siste. Du fikk... Det er fem stykker i hver, ja? Fem i hver, ja. 10 kroner for en pakke. 10 kroner for en pakke, 5 kroner per kort. Så for å, hvis du har mega, mega flaks da. Ja, så er det jo 1500 kroner da, så er du i mål. Riktig. Men jeg tenkte sånn cirka 2000, så bør du klare å komme deg gjennom. Riktig. Du fikk Gudetti i Spania, Mohamedi fikk du på Marokko, Sar på Senegal, skal vi se her. Så var det noen lagbilder her. Lagbilder til Peru. Ja, de er jo så å si ute allerede. De er ute, så, dessverre. De draktene er de fineste draktene som noen ganger har vært i VM. Fantastiske drakter. Så jeg har savnet de siden 82, ja. Siden de var der sist. Og så har vi også Sadeldin Samir da, fra Egypt. Men nå skal du ta den siste pakka. Det er jo utrolig kult at du er villig til å åpne disse her. Oi, åpne disse her. Det blåser fryktelig her på Prinsens Hage. Ja. Sparer du på de? Nei, de går i søpla. Ja. Men jeg kjøper alltid en pakke av det albumet jeg samler på, for jeg samler alltid på en uåpna. Det vet jeg ikke. Det er bare blitt sånn. Er det litt tvangstanker? Det er nok litt tvangstanker. Okay. Det er sikkert det. Men jeg håper ikke det er de uåpna. Nei, den har jeg hjemme. Den har du hjemme. Så jeg har en egen boks hjemme. Jeg har ikke fra alle her, for jeg har ikke... Begynte jo ikke med det i 86. Nei. Det begynte jeg vel med på 02-albumet, har jeg uåpna og frem til nå. Ja. Og så skal vi se hva vi fikk. Matchvinneren mot Tyskland. Veldig bra. Han har jo vært sin pris i gull, spør du meg. Fordi Tyskland tappte også. Men det er ikke mange gram, så du får ikke mye for... Nei. Beige fra Australia. Ja. Hai Safi fra Iran. Shalali fra Tunis. Og Rybus fra Polen. Så det var nærmeste jeg kom da, var spilleren fra Polen. Men ingen emblem? Ingen emblem, så da må jeg lete videre. Nå sparkes straks kampen mellom Island og Nigeria i gang her, Christer. Men jeg må spørre, jeg har to spørsmål til. For det første... 1980. Du må nesten fortelle meg, det er jo ikke sånn at man starter med det her ut av det blå. Altså, det var ikke noe internett på den tiden. Hvem var det som gjorde deg oppmerksom på det? Hvem er det du skylder æren for alt dette her? Æren er jo mine to brødre som er eldre, og foreldrene mine som kjørte oss rundt i Oslo og omegn for å finne da klistermerker. Rundt i Oslo og omegn? Ja, ute i Strømmen og... Var du ute i Strømmen? Ja, jeg var oppvokt på Lønnskog, og jeg og en kompis, vi gikk fra Lønnskog til Strømmen for å kjøpe klistermerker. Var det tomt for kort på Lønnskog? Det var nærmeste. Ruslet. Ja, ruslet en halvannen time da, for å kjøpe fem pakker med klistermerker. Ja, for de som ikke er fra Oslo, eller kjenner til geografien her, det er ganske langt mellom Lønnskog og Strømmen. Ja, det er en liten tur. Ja. Siste spørsmål. Hvor lenge kommer du til å holde på med dette her, Christer? Til jeg spiker den siste spikeren i kista. Du er der? Ja. Og så lenge Panini holder på. Endres det litt hvis de begynner å produsere fra andre steder enn, var det Medina?
Ja, hvis Modena i Italia. Det, og så lenge det er i Italia, så er det egentlig samme for meg. Så lenge det er panini. Da snakker vi selvfølgelig ikke om matretten, men om disse klistermerkealbumene. Tusen takk for at du var villig til å komme hit til Prinsens Hage og dele, hva vi si, sparekontoen og ikke minst stoltheten med oss, Christer. Takk for å være her. Nå hører vi Drillo i bakgrunnen. Kampen, den ser du på NRK 1. Vi er tilbake etter andre omgang. Da skal Simon Nesfin og Morten Kampevold oppsummere kampen. Lykke til Island, lykke til Nigeria. Vi ses om tre kvarter. Nå er Island 2-0 og åpner opp gruppa fullstendig. Dette var jo godt nytt for Argentina og Messi. Hvem tror dere nå går videre? Jeg tror kanskje Nigeria kan klare det. Jeg tror de får mye positivt ut av den seieren i dag. Så jeg er litt usikker egentlig på neste. Hva tenker du, Morten? Argentina har nå det i egne hender så lenge Kroatia slår Island, som de fleste tror. Jeg tror rett og slett at Argentina går videre. Jeg tror de er god nok til å slå Nigeria. Og så tror jeg, selv om Kroatia har lite å spille for, så tror jeg ikke det er nok kvalitet i Island til å slå dem. Så jeg tipper Argentina da. Det verste som kunne skje var for Messi i Argentina var hvis Island hadde vunnet her. Da hadde Argentina hatt en veldig vanskelig situasjon med sin dårlig målforskjell. Nå er det åpent. Nå vil de sannsynligvis gå videre med en seier. Nigeria kan gå videre med uavgjort. Mens Island de må gjøre det umulige. Eller de slo Kroatia i sin kvalifiseringsgruppe til VM. Kan de gjøre det igjen? Ja, det blir spennende å se da. Jeg bruker å egentlig forholde meg til de resultatene som kommer, og så tenker jeg at det blir, det som er morsomt er at det blir veldig spennende i slutspurten her i den gruppa. Hva tenker du, Morten? Nei, jeg tenker altså fordelen til Island er jo at Kroatia er videre, men samtidig så tror jeg ikke det er nok kvalitet i Island til å slå dem. Og igjen, jeg tenker at maksnivået til Argentina er såpass høyt at jeg tror de går videre. Det tror jeg. Mange her i Prinsens Hage holder med Island, men vi gleder oss over Nigeria som spiller god fotball, Musa som spiller i russisk fotball, to vakre mål. Og det er mange unge spillere på nigerianske landslaget. Er det en ny gullgenerasjon i Nigeria, tror du? Jeg tror det er så mye talent i Nigeria, uansett til at de kommer til å ha mange gode generasjoner hele tiden, for at det er så mange mennesker i Nigeria, så mye bra fotballtalent, og det er jo et av de landene i verden hvor fortsatt en norsk fotballklubb kan finne talent før Chelsea eller Manchester United gjør det. Og det er litt sånn i hierarkiet at det ikke nødvendigvis er interessant for de store klubbene å gå så langt inn i dybden av nigeriansk talent og finne ut av det, sånn at vi kommer nok til å se mange sånne generasjoner fremover, og det er vel kanskje på høy tid at et afrikansk landslag da tar det hele veien og vinner VM. Nå har du overskriften nå. Ghana, det er klart. Jeg var ganske nære i VM i 2010, men så kom den usportslige hånda fra Suarez. Har Nigeria det som skal til for å komme seg til en kvartfinale i hvert fall, tror du det, Morten? Eller er Senegal vel så vasse fra Afrika? Ja, jeg tenker vel det at å nå en kvartfinale for et afrikansk lag, det burde absolutt være mulig. Og sånn som jeg ser det, så har vel Senegal vist såpass mye kvalitative gode egenskaper at jeg setter en knapp på de. Nigeria har jo et ganske ungt mannskap, og det har også en god bredde, som du er inne på. På benken her kommer inn Odion Ighalo. En kjempehit i Premier League for passesongen siden, i Våby, Arsenal-stjerna. Det er mye å spille på her. Ja, de har mye å spille på. Det er klart at rutinen til Ighalo og John Obi Mikel, da. Nå startet ikke Ighalo i dag, da, men uansett så får de bruk for alle spillerne sine. Og rutinen til de spillere blir jo viktig for det laget. Da. Det er ikke noen tvil om at John Obi Mikel er den største stjerna i det nigerianske landslaget. Og han bærer kapteinsbind, og han er den som alle spillere har stole på. Så det er klart at de er avhengig av de rutinerte spillerne. For det er som du sier, det er et ungt lag, men samtidig så er det en nigeriansk 20-åring er uredd og lei å ha med å gjøre, i medgang i hvert fall. Så det
de har fått masse positiv boost etter den trepoengeren her, så jeg tror at de kan være leie å møte fremover. Mm. Og så har det vært mange gode nigerianere i norsk fotball. Vi husker jo Balagarba, men det var jo kanskje Mikael som virkelig satt i gang det her og har blitt en døråpner for at enda flere kommer. Hvordan er det dere finner seg noen nigerianske juvelene som dere har hatt stor suksess med i Lillestrøm? Det er jo gjennom et langvarig samarbeid med agent Atta Aneke, som er en norsk-nigerianer som bor ikke så langt fra oss i Lillestrøm. Og, han har bygd et godt nettverk og har sine ansatte der nede som scouter talentene over hele landet. Og det er et stort land, som jeg har nevnt tidligere. Så det er klart at vi har et veldig godt samarbeid med han gjennom mange, mange år, som gjør at vi også reiser ned dit selv, men han gjør grovjobben, og så er det sånn at vi får velge de posisjonene vi på en måte ønsker å styrke oss med nigeriansk talent, og så forholder vi oss i stor grad til offensive posisjoner, så vi har noen parametre vi går etter hele tiden, og da er det sånn at vi finner fram til de talentene vi ønsker å satse på, og så foredler vi dem sammen med Atta i vår klubb. Mm. Hva er det som gjør at mange nigerianere ser på Norge som en god vei å gå inn i Europa, som en kanskje mellomstasjon til en enda større liga? Jeg tror først og fremst at det handler om at de spillerne vi får tak i, får Atta, skaper Atta en forståelse hos at Norge er et godt steg videre. Og så prater vi med dem, vi inviterer dem på prøvespill. Vi har alltid et langt prøvespill, det kan vare i 1-2 måneder. Det er for at vi skal lære spilleren å kjenne, og dem skal lære oss å kjenne. Og vi inviterer gjerne på vinteren, så man også får se at de håndterer det klimatiske. Og så er det sånn at jeg tror nok ikke alle nigerianske talenter vet om Norge engang, for den saks skyld. Når de er nede i Nigeria, men de får god informasjon av Atta om at det er det riktige steget å ta, og når de kommer hit så skaper dem en historie for kanskje talenter fra samme by eller region, som gjør at vi har mange gode historier med nigerianske talenter som har lykkes i LSK og fått gode og fine karrierer videre. Og så kjenner jeg Mikael-saken og eventyrhistorier da, som det etter hvert har blitt. Positivt er det, tenker du? Ja, det er det ikke noe tvil om. Det er som jeg sier, at det er bygd opp en historie nå med mange norske, altså gode norske historier, ikke bare med Lillestrøm, men med andre klubber i Norge. Og det er sånn at det er, jeg sier ofte til spillerne, og det sier jo vi i klubben også, at det er en soft way into Europe å komme til Norge. Vi er behagelige mennesker, nordmenn, og det er sånn at man det er et behagelig liv i Norge som gjør at du kan lære på en rolig og fin måte å integrere deg inn til Europa, og så er det sånn at når du skal spille fotball ute i de store klubbene, så er det tøffere, røffere, mer kamp om plassene, så du får en mykere start på livet da inn i europeisk fotball gjennom norsk elitseriefotball. Og sånn tenker jeg også mange islendinger, Morten. Mange går via Norge før de tar det nye steget. Tror du også, i likhet med nigerianere, at mange islendinger er kanskje enda røffere, mer offret mer da, for å komme langt enn mange norske unge gutter? Ja, jeg tror absolutt. Jeg tror de har en annen mentalitet, kommer fra en litt tøffere kultur. De er ikke redd for å dra ut. De ønsker å komme så langt som mulig, og dermed så bruker de den norske ligaen som et springbrett videre. Og så er ikke det her, selv om Island går på et tap i dag, så har de allerede reddet mesterskapet med å spille 1-1 mot Argentina. Ja, definitivt. Jeg tenker at Island har alt å vinne, absolutt alt å vinne. Og det har kommet til to mesterskap, og det som de har gjort nå i kvalik, det er bare å ta seg hatten. Så det er bare å ta seg hatten både for Nigeria, for Island og det der fordel. Og så kommer en kamp litt senere her, Serbia mot Schweiz. Og du har også vært i Serbia og sett på hva de gjør, sammenlignet med mange andre. Riktig. Ja, hva er det?
Ja, jeg har vært I Røde Stjerne og Partisan Beograd. Og det som slår meg der når det unge fotballspillere, det at de trener mye koordinasjon, altså kroppsbeherskelse. Mm. Det kan være, på å si, fotrapet, retningsforandring og så videre, som gir et godt redskap for å beherske ballen. Og det synes jeg kanskje er spesielt I forhold til Norge, selv om selvfølgelig vi gjør det her også. Mm. Men en trening der for et åtteårslag, da kunne 80% være koordinativ trening og resten av fotball. Mm. Og det ganske ekstremt da. Og så trikser det på en annen måte. Det har en annen måte å tilnærme seg den lærkula på. Ja, altså de bruker triksing til å på en måte, hva skal jeg si, et redskap for å beherske kroppen. Så vanlig triksing så trikser du jo inn med innoverskru. Mm. Men de kan også trikse uten skru. Så altså ballen går rett opp og ned. Så de får et helt annet register enn det som vi vant til I noen klubber I Norge da. Det har også et greit register I Nigeria og ikke minst en enorm fysikk. Hva det? Har det et annet grunnlag enn oss nordmenn for å ja? Ja, det jo genetikk dette jeg snakker om, og det klart mye trenbart, men jeg ser jo at forutsetningene, de fysiske forutsetningene, både med styrke, fart, det er på et ekstremt bra nivå. De forutsetningene der på veldig mange av de talentene vi har hatt I LSK da. Mm. Og det gjør at forutsetningene for å liksom videreutvikle og foredle det talentet er jo veldig godt I stedet da. Ja, for nesten alle afrikanske lag vi ser, de veldig godt trent, de løper mye, de løper raskt, de sterke. Mm. Det nesten det kontinentet som generelt best fysisk av kontinentet her i verden? Det klart at det stor forskjell mellom Øst-Afrika, det kan man se på meg, som opprinnelig fra Øst-Afrika, og det klart der det kanskje litt mer langdistanseløpere og den type muskulatur, da, mens Vest-Afrikanerne, Elfemenskysten, Ghaneserne, Nigerianerne, der, og det ofte det man ser I fotballen også, det der de største afrikanske spillerne kommer fra. Mm. Der forutsetningene på eksplosiv muskulatur mye større, så det et stort kontinent I Afrika, så det store forskjeller på disse nasjonene. Mm. Men man ser også Senegal, hvor det kommer veldig mange gode spillere fra, så det klart at det mange afrikanske nasjoner som har gode forutsetninger, men jeg vil jo mene at de lagene eller de nasjonene jeg nevnte har de aller beste forutsetningene for å lykkes i toppfotball. Jeg sammenligner med Egypt, litt annen genetikk igjen, men de kan fotball det også. Ja, de kan fotball de også. Det blir litt mer Nord-Afrika med Egypt og Marokko og sånne ting. Og men hvis du ser på de som spilte der ute I dag, så ser du ser mye eksplosivitet, og det det vi ser at vi kan være med på å foredle på de nigerianske talentene vi får til LSK, det gjør at forutsetningen til stede for at de blir attraktive for større klubber. Da. For det åpenbart egenskaper som vi gjerne skulle hatt, men vi har kanskje noe å tilføre deg når de kommer hit, og hva det som de må jobbe mest med, som vi gode på I Norge? Det klart at veldig mange av forutsetningene går på teknikk, styrke, fart og så videre, og så skorter det nok veldig på taktikk, spilleforståelse, men samtidig så det sånn at med intelligens så lærer man fort, og det kanskje norske spillere lærer I veldig ung alder her I Norge, lærer ikke de nigerianske talentene nødvendigvis der I Nigeria, men selv om de kommer til oss når de 18, 19, 20 år, så ser jeg at de fremste spillerne, de største talentene vi har hatt, de veldig intelligente, så de tar læring fort, og de lærer seg de taktiske egenskapene du må lære deg for å spille på toppfotballnivå I Norge. Da. Mm. Morten, du leder jo Scheids talentfabrikk. Hva du fokuserer på for å få fram for å få barn til å bli så gode som mulig, så tidlig som mulig? Det mange ting, men en ting som vi har startet med, det rett og slett å differensiere. Eller som vi sier I Norge, tilpasset opplæring. Og det vil kort sagt si at hvis du flytende I spansk og nybegynner, så spiller ikke vi sammen. Så du får rett og slett øve med de som like gode I spansk, og det samme med meg. Og det tror vi noe som må til for å få, hva vi skal si, ja, jevnbyrdig konkurranse for å bli bedre. Så det noe som viktig for oss da.
Så kanskje er det noe vi i norsk fotball også kan lære av både Island og Nigeria. Tusen takk for at dere kom hit i dag. Så er vi tilbake i morgen når Tyskland møter Sverige. Den kampen starter klokka 20. Vi starter sendingen 19.45. Takk for at du så på. På gjensyn.